Pappa har ikke spist ennå. Nei, Mai, hvis du skal på jobben nå, så... Jeg trenger å få snakke med pappa. Såpass. Ja, det var ikke sånn ment, da. Du må gjerne spise ferdig hvis du... Ja, ellers, takk. Tror jeg brygger på et eller annet. Hvor har du tenkt deg hen? Ha en fin krømmel, da. Er det meldeplikt? Jeg skal til Porsgrunn. Du drar ingen steder før vi har pratet. Hundrevis av folk har mistet jobbene der nede. Ja, eller ekteskapet ditt kan gå til helvete. Kan vi ikke prate i morgen da, når jeg kommer igjen? Jeg skal på kurs, og det vet du. Vær så snill, Marianne. Vi tar det nå! Jeg prøver.